La meg stille et spørsmål. Liker du fotball? Ja, altså jeg regnet med det. De aller fleste gjør det, men jeg hørte dere bak der også. Så la meg stille dere et oppfølgingsspørsmål. For hvor var du egentlig? Hvor var du da Messi ble verdensmester? Da Trent slo inn corneren raskt? Eller da Rekdal senka brasilianerne i Marseille? Ja, for hvor var du egentlig da Leicester vant Premier League med 5000 til 1 i odds? Eller da Maradona skårte ved hjelp av Guds hånd? Eller da PSG slapp opp en 4-0-ledelse mot Barcelona? Hvor var du da Cristiano Ronaldo smalt den inn mot Portsmouth? Og hvor var du da David Beckham sendte England til VM? Ja, nei, for jeg lurer genuint på hvor du var da Simen Brenne nesten skårte brassespark på Skagerrak Arena. Ja, men hvor var du når Johan Diouro og David Dunn begge prøvde på spektakulære finter? Hvor var du når Zidane skalla og Suarez beit? Hvor var du da de engelske kapteinene sklei i troféjakten? Og hvor var du når Fernando Torres bomma på åpen kasse? Eller vent litt, la meg heller spørre om det her. Hvor var du da corneren fant pannebrasken til Didier? Da Hogg la ned ballen til Troy? Da City vant ligaen takket være Sergio Aguero! Eller da Haaland putta 2 mot PSG. Og meg spør du? Ja, jeg var der faktisk. Takk som spør. Men nettopp det er poenget. For hvor ofte er vi på stadion når disse øyeblikkene skjer? Det er svært sjeldent. Det er det som er fasit. Vi sitter nemlig her i sofaen. Og her er mellomste. Både med hverandre, rundt hverandre, men ikke minst mot hverandre. For denne sporten nytes uten tvil best i selskap. Er du Yuga-supporter, en casual som følger med når laget gjør det bra, eller har du bare fått arvet en storhet fra faren eller mora di? Det betyr absolutt ingenting. For her i sofaen så vil jeg ha med folk og dele potensielt store øyeblikker med. Og vi starter rett etter første serierunde. Vi ses der.